Kjære alle sammen som feirer påske sammen med oss i Lurøy kirke. Vi kan ønske hverandre velkommen og all velsignelse på denne første påskedagen, den viktigste dagen i den kristne kirka. Kristus er oppstanden. Ja, han er sannelig oppstanden. Nåde være med deg og fred fra Gud vår skaper og Jesus Kristus vår frelser. La oss be. Jesus Kristus, oppstandende Herre og Frelser, vi takker og lovpriser deg, du som har brutt dødens lenker og knust djevelens makt. Vi takker deg for oppstandelsens gave påskedagsmorgen, og for trua som du stadig skaper på nytt i oss. Gjør oss åpen og mottakelig, slik at vi kan høre din røst. Amen. I Jesu navn. Amen. Vi synger salme 194, den gode gamle påskesalmen «Jesus lever, graven brast». Hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Lukas. Ved daggry den første dagen i uken kom kvinnene til graven og hadde med seg de velluktende oljene som de hadde laget i stand. Da så de at steinen var rullet fra graven, og de gikk inn, men fant ikke Herren Jesu kropp. De visste ikke hva de skulle tro, men med ett sto det to menn hos dem, i skinnende klær. Kvinnene ble forferdet og bøyde seg med ansiktet mot jorden. Men de sa til dem, «Hvorfor leter dere etter den levende blant de døde? Han er ikke her. Han har stått opp. Husk hva han sa til dere mens han ennå var i Galilea. Menneskesønnen skal overgis i syndige menneskers hender og korsfestes, og den tredje dagen skal han stå opp. Da husket de hans ord, og de vendte tilbake fra graven og fortalte alt dette til de 11 og til de andre. Slik lyder det hellige evangeliet. Dagens bønn, det er litaniet på nummer 982.1. Vi ber om velsignelse. Velsignet være ditt rike, Fader, Sønn og Hellig Ånd, nå og alltid og i evighet. Amen. La oss be i fred til Herren. Amen. Fred fra det høye og frelse for vår sjel,
for dem som trer inn i det med tro, ærbødighet og Guds frykt. La oss be til Herren. For hele Guds folk, for all vår kirkes tjenere, for våre prester og vår biskop Ann-Helen, la oss be til Herren. For Lurøysom og for alle land og steder, og for de troende som bor der, la oss be til Herren. Grøde på jorden, om fredelige tider, la oss be til Herren. For dem som ferdes til sjøs, på land og i luften, for de syke og dem som lider, for fanger og deres frelse, la oss be til Herren. At vi må bli befritt fra all trengsel, vrede, nød og fare, la oss be til Herren. Hjelp oss, frels oss, miskunn deg over oss, og vern oss, Herre, i din nåde. La oss komme dem i hus som var trolike til døden, så vi overgir oss selv og hverandre og våre liv til Herren Jesus Kristus. Ja, til deg, vår Fader, Sønn og Hellig Ånd, nå og alltid og i evighet. La oss be Fader våre sammen. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. I Jesu navn. Amen. Til postludium så synger vi sammen påskesalmen over noen, 197 i salmeboka, «Deg være ære».